We know that it's physiologically possible to have the literal orgasm. Okay, if you look at the hormones involved, if you look at the organs involved. Okay. But for me, that is not something we should strive for. Right. Because there's so much more to birth than just that, which could happen to just a few. Yeah. This might sound crazy, but one time I saw this video of a goat giving birth. Mm-hmm. The goat did it all by himself or herself. Mm-hmm. And the farmer who owned the goat was just watching this whole thing. Yeah. And the person videotaping it said, why are you not helping the goat? Mm-hmm. And he said, because the goat knows what's going on. So the goat just, the body can do it on its own. So the body just had, like the goat just had, you know, the baby and licked the baby off and they went on with their day. Yeah, but you can be the goat. But did the goat have an orgasm? You can be the goat. No. Og da ser hun meg dypt inn i øynene og sier, du, Johanna, kan være geita. Og da tenkte jeg, det kan jeg. We could try some positions and ways of moving and breathing that can make it more pleasurable for you. A birthing ball, that can be an excellent tool to move on. And with this, you can move while you're relaxing. You don't have to be standing up all the time, mm-hmm. but you're still active, getting down here and giving some counter pressure. Okay. Mm-hmm. Oh, 'cause yeah, yeah. Yeah. I got you. And many women, they really like this for... Det er litt rart når jeg ligger liksom, og hun kommer sånn bakfra og tar sauegrepet, eller hva det er hun kaller det, saueklemmen, eller... Det er rart. Det er kjemperart. Det er ikke naturlig for meg å få saueklem bakfra av noen som helst. So maybe she feels that she needs some movement in this position, and you can just slowly like... Så kommer hun rundt da, rundt oss igjen for å holde, og da... Da begynner jeg å tenke, skal det bli sånn under fødselen? Er det sånn, er det der orgasmen kommer inn? Skal jeg ligge inneklemt som en liten sandwich mellom dolan og ektemannen min, og klemme og spise frukt, og så få orgasme? This could be a birthing position too, actually. I could give birth like this. Mm-hmm. It's not too tight right here. And you could stand facing him on your knees. Det er blowjob-posisjon for meg. This is all new stuff to me. Jeg skjønner jo at det ikke er det for henne, men da klarer jeg nesten ikke å le. Så da tenkte jeg liksom, da skal jeg begrave hodet mitt mellom bena til Vince mens jeg ler meg helt der, eller skal jeg klare å holde meg? Da sleit jeg. Og der er det er jeg som er barnslig. Det er jeg som ikke skjønner at dette her er ikke, du skal ikke gi mannen din blowjob. Det er snakk om føding her, og barnet ditt skal komme her sånn, mens du er i blowjob-position, skal barnet ditt komme. Maybe you want to offer her some fruit, some nuts. Og når hun da topper hele greia med å si «Og nå, Vince, kan du gjerne by henne på litt frukt og nøtter?» No, I don't think this would be my favorite either. Men har jeg lært noen gode teknikker? For, kanskje som kan brukes? Kommer jeg kanskje til å bruke de? Ja. Synes jeg det er en fin tankegang for de det passer for? Absolutt.